Hei, jeg heter Siri Holle og er instruktør i Learn to Ski. Og vi har over 100 instruktører over hele landet som alle gløder for å lære deg bedre skiteknikk og skiglede. Det har vært kjempebra. Så da er det bare å trene. Vi holder kurs på alle nivåer, fra nybegynner og helt opp til elite. Velkommen skal dere være. Ba, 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 ba.